Heimebakte brød og rundstykker er bestandig populært. Og når det lukter nystekt over hele huset, da bruker det å være ganske enkelt å få besøk på kjøkkenet. Nå skal jeg bake noe brød med revet gulrot og kesam. For å lage disse brødene, så trenger jeg noe helkorn av hvete. Jeg trenger forskjellig sammaltmel, revet gulrot, lynfrø, sesamfrø og solsikkekjerner. Kesam, sirup, eller du kan bruke honning. Melk, litt gjær, og så tok jeg også rullet sammen en sånn hevedeig i går, som består av vann, litt grann gjær og mel. Hvis ikke du vil bruke det, så kan du bare øke gjærmengden litt grann når du skal bake brød. Og så skal jeg ha vanlig hvetemel da. Jeg starter med å skal legge blø her frøene og helkornet i kokende vann. Da tar jeg bare og har helkornet oppi, linfrøene oppi, sesamfrøene og solsikkekjerna. Sånn, og så bare rører jeg dette sammen før jeg heller over det kokende vannet. Jeg skal bruke halvparten av den blandingen her oppi brødet, og den andre halvparten den skal jeg rulle brødene i etterpå. Sånn, da bare setter jeg det til sides mens jeg lager resten av den. Jeg starter med å ha i mesteparten av melet først. Det er greit å lette våre igjen litt grann etter slutt, sånn at vi får avpass fastheten på den, fordi at mel fungerer aldri helt likens hver gang du bruker det. Det var hvetemelet, rugmel, sammalt, og fint og grovt hvetemel. Litt salt. En teskje med det. Og så tar jeg og så har jeg gulrota. Så skal jeg ta og blande ut jern i melka. Melka den har jeg varmet opp sånn at den er fingervarm, altså 37 grader. Passer når jeg putter fingeren i. Smuldre jern oppi der. Og røre det sammen. Hevedeigen går oppi. Sirupen. Og så skal jeg ha i halvparten av denne frøblandingen. Men nå tror jeg må begynne å ha på lokket, så ikke herre delen min reiser av gårde. Nå skal jeg ha i melka her. Og den heller jeg i en sånn ganske sånn liten stråle, sånn at den får tid til å absorbere herre melka etter hvert. Sånn skal den se ut når den har blitt elta i 8 minutter. Da er det en god og fin konsistens på den, og den er klar til første heving. Da bare legger jeg et klede over, og så skal den heve til dobbelt størrelse. Og på en del som er her, så tar det en sånn 3 kvarter til time. Og så har jeg her en del som har fått lov til å stå og heve til dobbelt størrelse. Se så fin den er. Skal vi se at når vi trykker i den, så blir det sånn fingermerke, altså den synker litt sammen. Nå skal vi elte ut den til brød. Tar jeg og har et tynt lag med mjøl på bordet. En sånn deigskraper som jeg har her, er kjekk å ha hvis du er glad i å bake. Bare knar av den litt sammen. Her skal bli 3 brød, som jeg skal heve og steke i brødformen. 3 cirka like store biter. Sånn. Ja, den var cirka. Skal vi ha brødformen. Jeg har smurt dem med litt olje. Da kan du bruke sånn formfett sånn som du kjøper på flasker, for eksempel. Det er jo også fint. Og så skal de jo heve etterpå til cirka dobbelt størrelse. Nå tar jeg herre frøblandingen som jeg laget i sted. Så tar jeg bare og heller det på bordet her sånn. Nå skal jeg rulle brødene i det. Men brødene blir litt sånn litt klinet. Sånn, her nå, og oppi brødformen. Bare klemmer det litt sånn. 3 brød som bare venter på å bli etterhevet. De ser fin ut. Nå skal jeg få lov til å stå her og bli dobbelt så stor. Det tar ca. 30 minutter. Skal jeg bare dekke dem med et klede. Det som er så artig med gjærbakst, er jo at det skjer så mye underveis når den baker. Se så fin her brødene her har vært i nå. Har de stått etterheving og har vært i dobbelt så stor.
Og nå er de klare for å bli puttet i stekeovn. Den har jeg forvarmet til 200 grader. Putte den på den nederste rille i stekeovn. Hvis du baker 6 brød i slengen, lager dobbelt oppskrift, så bruker du varm luft. Da bruker du den på 180 grader. Skal stekes ca. 50 minutter. Brødene har stått i ovnen i 50 minutter, og vi skal sjekke etter om de er ferdig stekt. Skal jeg gi et godt tips? Når jeg tar det ut av formen nå, skal jeg kakke. Når jeg får en sånn hul lyd, så tyder det på at brødene er ferdig stekt. Så da tar jeg ut de to andre. Sånn! Da har vi tre deilige heimbakka brød som er klare til å bli spist.